Jeg var 7 år når jeg flyttet inn til dem. Så når jeg snakket om mamma og pappa, så snakket jeg om dem. De er jo hjemmet mitt, familien min. Det jeg trengte da når jeg kom inn i fosterhjemmet var støtte, forståelse og kanskje forklaring på ting ikke har vært sånn som det bør være. Og de har vært til stede, gitt uttrykk for at her kan jeg komme og være meg selv og si det jeg har på hjertet. Jeg ønsker å takke dem for at de åpnet hjemmet sitt for meg. For den største gaven du kan gi er jo et hjem. Det er noen som trenger det.